dekke og gode greier. Akkurat som en sparkstøtting, men med hjul i stedet for meg. Men det viktigste av alt for at ikke sykerne streiker, at disse hjul er forsynt med eiker. Det en eikerett, det her. Ja, vi slår en eikerett. Ja, ja. Det en eikerett, det her. Står det helt fullstendig stille. Den begynner i navn og går nesten helt ut. Faller eiken av, turen slutt. Så det en eikerett, det her. Jeg har vist laget en eikerett, det her. Ja, ja. Det vist en eikerett, det her. Som en slags pinner. Og når eiken på plass, går turen på skinner. Er en sykkel på skinner, det kanskje helst en dresin. Men ikke fuck med eikerappen min. For det en eikerapp, det her. Jeg har vist laget en eikerapp, ja. Ja, ja. Jeg har vist en eikerapp. Det er. Jeg har vist laget en eikerapp, ja.